Hei, mitt navn Masab Hassan. Nå klokka 4:30. I dag vil jeg presentere en nyhet fra VG Avis. Denne nyhet var publisert på 1. september 2022. Denne nyhet har blitt skrevet av journalist Ingeborg og Victoria. Overskrift av nyheten den største flomkatastrofe i Pakistan-historie. Pakistan det femte mest folkerike landet i verden med 220 millioner innbyggere. Pakistan står på dørstokkene til klimakatastrofe. En tredjedel av Pakistan under vann. 1200 mennesker død. Over 1 million hus har kollapset under vannmassene. 650 000 kvinner gravid i behov av helsehjelp. De fleste ikke dør av flom. De dør av ettervirkning av flom. Utenriksminister kunngjorde tirsdag at Norge skal bidra 25 millioner kroner etter flomkatastrofe for nødvendig hjelp og matsikkerhet. Takk for i dag.